Tidenes FIFA-mål. Higuain. Vending. Det tok faktisk helt av. Og skudd. Oi, helt greit, helt greit. Hva for litt øyne nå? Du kan jo bare se hvor langt unna det er. Ta fjern en baren da. Hæ? Stemmer det? Ok. Ser vi distansen. Det vil si, sånn. Vi må bare se hvor mye det flyr egentlig. Eller, vi kan ta en sånn en. Ja. Årets mål. Ha det. Der røk vi over liksom, og så bare... Oi! Satan. Det går bra! Der ja, sånn. Gjør det sånn som i sted. Sånn? Ja. Bare zoom litt inn. Sånn, der var den.